Hvor mange små lokalsamfunn du villig til å offre for å stoppe global oppvarming? Alt som må til, rett og slett. Jeg er villig til å offre alt av Norges natur. Hele mitt liv har jeg ønsket å kjempe for noe som større enn meg selv. Og på Frøya i Trøndelag det nå to grupper som kjemper om noe av det største jeg har sett. Gigantiske vindmøller. For eller imot, hvilken side skal jeg være på? To sek, jeg skal finne ut.